Velkommen til superbloggen vår. Se, det er ingen i rommet vår. Bare meg alene her. Jeg heter Rebecca, jeg er 9 år og går i 3. klasse. Jeg heter Mari, og jeg er 9 år og jeg går i 4. Og vet du hva? Det er bare vi her. Se rundt. Ingen andre. Hei. Ingen andre her. Jeg skal synge. Jeg skal danse. Okay, 1, 2, 3, 4. Vi tar en skål for de som fester, en annen skål for de som slutter. Vi har vært for alle gutta. Og så skal jeg gjøre sånn, og så faller du. Vent da. 5 sekunder! Nå kommer vi. Vent. Klar. Ferdig. Ha det, det får vi bare i dag. Tullulu! Tullulu! Bam! Ha det! Ha det!